Nå har jeg akkurat kommet hjem fra kariotur. I dag var det skikkelig hardt å komme seg ut. Men jeg kom meg ut. Jeg har vært i butikken og kjøpt litt frukt og sånn til uka som kommer. Altså, ja, det er vel egentlig det jeg har gjort hittil i dag. Klokka er 13:30, så ja, det er det. Da har vi kommet oss inn i bilen fra tidenes tyngste kardiotur. Men vi fullførte. Vi gikk en time. Er du sliten? Å, fy faen. Jeg føler den. Nå sitter jeg her og skal registrere vekta mi på vektskjema for å se om om vekta mi har gått sånn som Christian vil at den skal gå. Og hvis den ikke gjør det, så måtte jeg si ifra. Så det blir spennende å se hvordan det går. Det er det jeg driver med nå. Og etterpå skal jeg spise frokost. Jeg hater alt som har med PC og data og Mac og alt mulig å gjøre. Bare se på det her. Den er så treig. Dette er da dagens frokost. Det er havregrøt toppet med disse to. Og et glass melk. God morgen og happy valentine. I dag så er min første valentinsdag som single på 5 år. Så det gjør meg ingenting fordi jeg har egentlig aldri feiret noe særlig valentine før, så ja. Men jeg skal på kino i kveld allikevel med Andreas, så det blir koselig. Akkurat nå så ligger jeg bare på sofaen. Jeg spiste frokost for snart en time siden. Så venter jeg på Ayla. Vi skal gå en tur sammen og skal på trening etter det. Så ja. Det er dagens planer på Valentine. Nå kjenner jeg at jeg er litt irritert faktisk, fordi i går så tok jeg opp 3 pakker med pålegg som er av 100 gram som jeg skal spise. Og det var 2 kalkun og 1 vanlig kokt skinke. Og jeg spiser kalkun fordi jeg synes det er mye bedre enn vanlig skinke. Og når jeg åpner kjøleskapet i dag, så er det spist av den ene kalkunskinka.
som da gjør at det ikke lenger er 100 gram, som gjør at jeg må spise kokt skinke i stedet. Jeg vet at det er bare en liten filleting å irritere seg over, men jeg gjør nå det da. Lunsjen i dag består av to knekkebrød. Som vanlig, med kalkunskinke og et eple. De siste dagene så har jeg mottatt så sinnssykt mange tilbakemeldinger, kommentarer, samtaler, bare alle er bare så positive og ekstremt snille. Altså, det hjelper meg så mye med motivasjon og alt mulig, at dere blir inspirerte av meg. Lille meg. Det er så koselig. Jeg setter så innmari stor pris på når dere bruker min såkalte, hva skal jeg kalle det? Kvalitetstid med Mølla. Når dere sender meg de på Snap og Instagram og tagger meg i storyene deres og bare, ja, jeg blir så glad. Det er så koselig. Så vet dere det. Jeg setter skikkelig stor pris på det. Og da gjør det ekstra, eller det blir ekstra gøy for meg da, å dele denne reisen med dere når dere er så snille og gode med meg. Her har vi da dagens lunsj. Det er knekkebrød under her. Så det er to knekkebrød med skinke, et eple. Så har jeg tatt opp kylling for de neste dagene. Og en Pepsi Max. I dag var planen min å være sosial med en kompis. Vi skulle ut og spise og finne på noe gøy sammen. Men jeg traff veggen litt, tror jeg, når jeg var på trening i dag. Jeg skulle gå en time cardio. Den måtte jeg dele opp i tre. Først en halvtime, så en liten pause, og så et kvarter. Og så løp jeg intervallene mine, og så gikk jeg rolig et kvarter etterpå. Og så sliten har jeg aldri vært før. Jeg pleier å løpe på 15,5-16 i speed, eller i kilometer i timen når jeg løper intervaller. Og i dag så løper jeg på 13 og 14. Så, ja. Nå tenkte jeg at jeg skulle rydde rommet mitt litt, før jeg skal vaske rommet mitt i morgen. Så, ja, en liten update. Og forresten, jeg var på butikken i sted. Og da så jeg denne her. Det er en dent med fersken og jordbær. Jeg spiste opp hele. Når jeg sto og pusset tenner på baden nå, så jeg noe som var litt morsomt. Men jeg tenkte jeg skulle vise dere. Ok, vi kan se om jeg får det til. Der, på skulderen der. Se de blårene. Og under armen.
og hånda. Skal vi se om vi får det til på den oi, andre også. Litt her. Der. Skal vi se. Det der er litt sykt faktisk. Jeg føler meg så dum. Men jeg synes det er litt gøy. Jeg må bare ta opp en ting med dere, og det er at denne kroppen her i dag veide 59,4 kilo. Jeg kan ikke huske sist jeg veide så lite. Og enda så, altså jeg er ganske fornøyd med tanke på hvor langt jeg har kommet, men i den idretten her, den sporten her, så skal man liksom være så lavt i fettprosent, så uansett hva man gjør, holdt jeg på å si, så føler man seg kanskje ikke bra nok, man har ikke gjort det bra nok, man må gjøre mer og sånt. Men samtidig så er jeg veldig fornøyd med hvordan jeg er nå, men samtidig ikke, så det er litt sånn der frem og tilbake. Så ja, hodet mitt er litt overalt, samtidig som jeg har hodet med meg. Så ja, det er litt vanskelig egentlig. Sånn, fordi jeg er veldig fornøyd med hvordan jeg ser ut nå, men hvis jeg skal nå målet mitt, som er å stille, så må jeg gjøre det bedre. Så her er dagens form. Jeg skal på formsjekk i morgen. I dag er det søndag. Så det blir spennende å høre hvordan det går. Det dere skal få se nå, det er et sjeldent syn. Så nå er jeg akkurat ferdig med å rydde og vaske rommet mitt for i dag. Så tenkte jeg å avslutte denne vloggen her. Så håper jeg at du likte å se på den, og at vi ses neste uke. Da er det bare 4 uker igjen. Og ja, så jeg håper du vil følge med videre, og tusen takk for at du så på denne videoen.